skal jeg vise hvordan man tester seg hjemme. Alt du trenger for en selvtest ligger ferdig i pakka. Så jeg starter med å legge alt utover av det jeg trenger. Det første jeg gjør er å ta dette plastrøret med væske i, åpne den og sette den i det lille stativet som følger med. Så er jeg klar til å teste med. Jeg åpner da testpinnen og tar den forsiktig ut. Sørger for at den ikke berører noe annet enn når jeg skal inn nå i nesa og teste med. Da går jeg inn 2 centimeter inn i hvert nesebor. Og roterer godt rundt på hver side 4 ganger. 4 ganger der inn i neseboret og 4 ganger i det andre. Og spesielt viktig at den er godt inn mot neseveggen. Når jeg er ferdig med det, så putter jeg testpinnen i plastbeholderen og rører rundt 10 ganger. Når jeg har rørt rundt 10 ganger, så løfter jeg testpinnen litt opp og klemmer godt av. Og trekker pinnen forsiktig opp og kaster. Så setter jeg på den lille plastikkorken og setter den ned i beholderen. Jeg åpner så selve testkassetten, legger den på bordet og gjør meg klar til å dryppe. Så drypper jeg i den runde delen av testkassetten, det vi kaller testbrønnen, 4 dråper. Og avventer nå i 15-30 minutter for å lese av resultatet. Dette er et negativt svar. 1 strek på C. Viser resultatet en strek på både C og T, så viser det at du har et positivt svar og må ta en videre test.